Skal ind. Åh ja, nu, ja, nu skjønner jeg det. De vil egentlig ind. Ah. Se, nu hopper den over. Ikke opp. Det er ikke opp, det er helt opp. Så kommer den. Oh, herregud, de var svære. Skal vi gå? Så får vi se. Det tror jeg ikke. Og sånn. Du pleier å være jo det. Hvis jeg fikk du kommer bort fra. Oj ja, visst. Nå, endelig. Den er så søt. Den. Den. Nå, hva er søt? Hei. For en bare fest i fint. Det er så smilig. Det er han som er kongen da, eller hva det heter. Så gjør det på gjengjengen der, men ikke den som bor. Så han bor nok. Snakk så er jeg livet, sier alt det mitt. Nå er det lett å ta på den. Jeg bare tuller. Thank you.
Nu går vi fram. Woo!